Igjen oppstår det et aldri så lite trekantdrama oppe i Hemsedal når et av livets store spørsmål kommer opp. Hvem skal sove med hvem? Ja, og nettopp dette dilemmaet her har ført til at to av deltakerne ikke har noe særlig kontakt i dag. Se på det. I forkant av programmet så snakket jeg og Bettina ganske mye. Og da sa jeg til Bettina at hvis Johannes dukker opp, jeg kunne lett tenkt meg å prøve meg på han. Jeg synes han ser dødsbra ut. Visste du at jeg var keen på deg liksom de første dagene? Hva har du sagt? Plutselig en kveld så ble det jo mye diskusjon med Bettina og Jasmin rett før leggetid. Vi er på vei å gå og legge oss, jeg og Johannes, så kommer Jasmin til meg og bare... Jeg vil brått sove med Johannes, ikke? Kan jeg få lov til det? Nei, jeg vil sove med Johannes. Og så går jeg på kjøkkenet, og før jeg rekker å snu meg, så løper Bettina ned til Johannes, og bare så du vet det, så vil Jasmin sove med deg. Sen så kommer Jasmin ned og sa meg. Altså, hvorfor fikk ikke jeg muligheten til å gå og spørre Johannes før du i det hele tatt gikk og sa det? Du spørte jo meg, og jeg sa at du får Johannes velge. Ja, og som veninne så sa du til meg, gå og snakk med han. Ja, jeg har jo ikke vetat noe om at hun skulle være kjær i henne. Men du tror inte heller att hon är liksom. Men ska du snacka med Jasmin eller? Ska jag tänka med dem? Jag hade gått och lagt mig. De kommer och skriker på mig. Hvordan är stå med dem där Bettina idag? Möter jag på Bettina, kjempehyggelig, men på avstånd. Ja, men alltså det har varit väldigt, väldigt bittert liksom. Men sen så bara om inskyllning för typ en vecka sen. Och så sa jag också, by the way, så är jag inte sinna för det med Johannes längre. Och så jag har lagt det bak mig och jag undrar det bästa. Då är jag väldigt glad för det, för jag känner såhär, men gud vad skönt, då kan vi släppa detta liksom. Men sen så har hon ändå fortsatt att prata dritt om mig. Och så hade jag sagt något. Som jeg kanskje ikke burde ha sagt. Når du kom hjem? Når jeg kom hjem. Ja. Så at, jeg har ikke så mye til overs deg. Vi behøver ikke å være bestevenner.